Ordstyrdag, gode landsmøte. De siste månedene så Senterpartiet Sogn og Fjordane vært på en digital romdreise rundt alle kommunene våre. Vi har besøkt nær 100 kommuner, organisasjoner og bedrifter, og målet har vært å lytte og lære. For vi skal være ombudsfolk. De mennesker vi møter, de har pågangsmot. De har skaperkraft, de har vilje til verdiskaping, og de har ønske om å utvikle gode lokalsamfunn. Vi heier på dem. Det er fantastiske muligheter i hele dette flotte landet vårt. Men urovekkende mange av dem vi har snakket med, de kjenner også på en avmakt. De møter stadig nye offentlige regler og krav, så hver for seg har en god tanke bak seg, men som i sum blir meningsløse, for de stopper utvikling og verdiskaping som vi ønsker. Gründeren som skal bygge nytt næringsbygg og oppleve store kostnader og tidsbruk og på krav til reguleringsplanarbeid. Den lokale oppdretteren som selger bedriften sin til en større aktør, fordi at det er for mange offentlige instanser å forholde seg til, og for mange ulike rapporteringskrav. Kommunepolitikeren som ikke tar gjenvalg fordi at handlingsrommet til å skape gode løsninger lokalt blir stadig mindre, og statlig inngripen stadig større. Gode landsmøter, vi som ønsker utvikling i hele landet, spredd eierskap og et levende folkestyre, vi må ta disse innspillene på alvor. Statlige instanser må rådgi bedre og kontrollere mindre, gi færre innsigelser. Næringslivet må oppleve forenkling og tilrettelegging, ikke kostnader og pekefinger. Og folkevalgte kommuner og fylke må få tillit til og makt til å gjøre gode helskapsvurderinger, selv om det ikke alltid passer inn i statlig regelverk og målsetninger.